God kveld og velkommen nok en gang til Rolbua I Tromsø. Det hyggelig å ha dere. Ja, god dag, Skoglund. Ja, vi holdt på med fjernsyn. Du holdt på med fjernsyn? Jeg på arbeid. Og jeg kan ikke tillate at NRK skal stoppe det som arbeid. Du kan ikke forstyrre deg, vi holder på med fjernsyn. Vet du, nå jeg så forbaskede lei av alt som sendes I NRK. Det program fra, jeg må si, fra alle kaféer. Det bare fra kaféer. Hva du tror folk sør på, tror vi helt på med. Ja, vet du, jeg så unga selv og et ansvar hjemme. Og jeg må si det så sant, det også så mye skarveprogram som går nå. Ja. Og man skulle tro de hadde en sender fra hver restaurant. Og, ja, man kan altså bli så malabarisk at det altså... Jeg så fortvilt. Du kan ikke komme og forstyrre oss. Forstyrre? Vet du hva? Nyårsaften, du vet du. Jeg vet ikke om du husker nyårsaften, du. Skoglund, eller var det Skoglund? Skoglund, ja. Da var det sent. De gifta seg til og med på kafé. De er så oppråtene alle at de kommer seg ikke I kirka. Ja, og vet du, men jeg må si han presten. Hva? Tenk å oppholde seg på kafé på nyårsaften. Han vil andre gjøre. Men når sant skal sies, ja, det må jeg alvorlig tenke over. Så var det vel mye likere enn å sette og leke med dukkene I Østfold. Nei. Men en ting, jeg må si som mor min sa. Det skal ikke komme mye ut av hønsereva, for det kakles.